Takk for at vi har blitt invitert. I dag så skal vi snakke litt om hvordan vi i Framtid med hender jobber her i Trøndelag og nasjonalt med hvordan vi ser på utfordringer i samfunnet og mulighetene som ligger i de utfordringene, og ikke minst løsningene. Så et av de prosjektene vi har her i Trondheim er faktisk den filmen her. Vi er ute på skoler, 6. og 9. trinn. Hvor vi da har omvisning på matsentralen, eller besøk ut på skoler med en virtuell omvisning av matsentraler for de skoler som ikke kan komme til matsentralen. Og det er rett og slett et samarbeid mellom vi i Framtiden Våre Hender, matsentralen Trøndelag, Trondheim kommune, og that's it. Denne filmen som dere fikk presentert, det er et resultat av koronaomstilling som vi måtte gjøre i fjor. Prinsippet var at egentlig i utgangspunktet så skulle alle skoler komme til matsentralen, men på grunn av korona og busstilbudet, så ville vi heller nå ut i skolene. Og på grunn av takket være et godt samarbeid da, mellom oss aktørene, så fikk vi da til denne videoen, som er å finne på sidene våre. Vi i Framtiden Våre Hender har veldig stort fokus på forbrukeren. Og som Eva presenterte i stad, så er det jo så vet vi at matsvinnet er størst hos forbrukeren. Deg, meg, deg, vi er alle en del av det. Det er der vi i Framtiden Våre Hender, som er en medlemsorganisasjon, har hovedfokuset vårt. Og folk flest, i en hektisk hverdag, så er det økonomien det står på. Og når vi ser på det enorme matsvinnet vårt, så tilsier det også at det er penger som vi sløser med. Så det ligger også en økonomisk vinning for deg, meg og oss å slutte å sløse med matressursene våre. Matvin er da et prosjekt vi i Framtiden Våre Hender har i samarbeid med hittil 18 kommuner i Norge. Deriblant Trondheim har vært en del av det og er da med det undervisningsopplegget vårt. I tillegg har vi noe som handler om matvin inn mot familier. Hittil har vi hatt 300 ulike familier rundt om i Norge, som da i løpet av en måned skal ønsker å bli mer bevisst på sitt matsvinn, og redusere matsvinnet, spare penger og være en bidragsyter inn på hvordan vi kan være mer bærekraftig. Og gangen i en sånn utfordring, det ser dere her. Først så måler dere, ok, business as usual, hva er det vi driver med per dags dato? Og så får de konkret inspirasjon, tips til hvordan forbedre, og hvor de skal kartlegge de her matvanene sine. Og så på slutten av måneden igjen da kartlegge hvor mye er det vi faktisk nå har av matsvinn. Og resultatene har vært kjempepositive. Det har vært en stor suksess for alle familiene. Vi så jo på Eva sin presentasjon at en gjennomsnittlig familie kaster 79 kilo i året. Var det ikke noe sånn? Jo. Og i løpet av denne måneden så kastet jo Gudruns familie kun 28 gram mat per uke. Noe som på en måte, ok, vi ser at det tydeligvis funker da. Yes. En annen type utfordring vi også kjører er inn mot bedrifter. I fjor så kom Mills, altså de som har stabbure, grandiosa, etc., kom til Framtiden Våre Hender og ønsket å utfordre sine ansatte. Mills har kuttet 50% av sitt eget matsvinn i produksjonsleddet, og ønsket nå, basert på det at forbrukerleddet er der svinnet er størst, ønsket å da utfordre sine ansatte, fordi vi må ha mer bærekraftige matvaner i de norske hjem, og derfor hvorfor ikke begynne med våre ansatte, som er en del av den industrien. Så da var det rett og slett i samarbeid med Døkki, som er på en måte den plattformen vi da brukte, så konkurrerte da avdelinger i Oslo, i Fredrikstad og Drammen mot hverandre for å se hvilken avdeling er det som i sine hjem da, klarer å redusere matsvinnet mest mulig. Og i de ulike avdelingene så ble det også laget ulike lag som da konkurrerte mot hverandre innen de avdelingene, og også denne peer-to-peer-konkurransen.
Docky en plattform for de som ikke kjenner det, hvor du da loggfører vanene dine og sånn sett på en måte ser hvordan du ligger an i forhold til kollegaene dine og de andre lagene i bedriften. Yes. Og så har vi i Trøndelag, vi har også nå et pilot, vi har et nytt prosjekt på det her med sirkulærøkonomi. Og det her prosjektet er rett og slett en ringvirkning fra et prosjekt støttet av Trøndelag fylkeskommune, Sirkelaget, som baserer seg på en pilot hvor vi i fjor høst satt med 500 fullstendig brukbare vinduer fra 2004 som skulle kastes på grunn av renoveringen av borettslag her i Trondheim. Det endte opp med å bli et utstillings eller et utsalgssted på Vold gård, hvor takket være da samarbeid mellom veldig mange aktører. Entreprenøren som stilte med vinduene, Kjetlein videregående skole, som hadde arbeidskraft og yrkesfaglige elever, som er framtida vår, de fikk tatt del i det her sirkulære skiftet. Vi hadde Ungt Entreprenørskap med på laget, vi hadde EMC, en relativt liten liksom gründer som vi ønsker å bygge opp mer. Vi hadde en arkitekt, og ikke minst Norgeshus, som også stilte med overskuddsmaterialer. Og hva er essensielt her? Jo, samarbeid på tvers av privat, offentlige og ideelle organisasjoner. Tverrfaglighet. Vi må ha kompetanse på de utfordringene vi er i dag, samtidig som vi må ha kompetanse på hva er mulighetene. Fordi FN viser at samarbeid er nøkkelen til og nå og løse utfordringene. Så da ønsker jeg med det å si at vi er veldig gira på å få de her prosjektene mer ut i Trøndelag fylke og gira på nye prosjekter innenfor mat. Takk for meg.